Nå var feil... I do not think it is correct, whatever is going on here. Yes. Åh, det riktig sånn, ja, ok. Dun. Jep. Så det 3. Nei, 2. Og 2, da har vi samme som første activation. Der så skal jeg egentlig hjelpe litt etter denne seksjonen her på dun. Og så det glin, og så det ja. Men der. Thank you.
didn't expect that. I was doing this as a first run of the day to practice the path. Okay.